Ja, velkommen til Villmark og konspirasjonspodden. Du tror det ikke før det smeller. Og da har vi lagt grunnlaget for det hva vi skal snakke om i dag. Ja, nå skal vi ut og stemme ved valg. Stemmer det, Even? Det stemmer. Det er jo snart valg, og vi jegerpinglene, vi er ikke noe unntak. Vi ligger ikke bakpå, vi. Vi ligger ikke bakpå, men vi drar selvfølgelig ut i skauen for å stemme. Det er jo egentlig den eneste gode stemmeplassen du finner. Vi har ikke noen bortkastet stemmer. Nei, her er det kun skaustemmer som gjelder. Her vet du. Det blir spennende å se da om vi finner nok stemmeurna etter hvert. Ja. Neida, det er... Dette blir nok bra. Ja, det er... Spørs om jeg får filme når vi kommer til stemmeurna her, så jeg ikke tråkker ned i gjørma etter Jonas Gahr Støre. Hva sa du, Terje? Han har vært og stemt på noe, se. Det ser sånn ut, det er mye gjørme her. Det ble bedre når vi kom bort fra gjørma til Jonas, Terje. Det er lettere å se på Arbeiderpartiet nå. Ja. Et lite øyeblikk da, så skal dere se oss bare vi finner stemmeurna. Så får vi legge bort mobilen til vi finner den. Ja, nå må jeg si vi sliter litt med å finne stemmeurna, så Terje, kan ikke du knipse litt sånn jegerpingle-magi? Så, ja, at du liksom bruker det, og så må du tenke stemmeurne i skogen. Altså, vi gjør det begge to. Ja. For når to jegerpingler tenker sterkt nok på det, Da blir det en hjørne. da tror jeg at vi skal klare å pang være der. Kom igjen, Terje. Knips. Ja, velkommen til en ny liten podcast-episode her fra skauen. Nå nærmer jo valget seg da. Nå skal ikke vi drive noe valgkamp og sånn, og jeg må jo si, jeg personlig, så er det egentlig nesten hvert eneste år at eneste jeg veier for og imot, er hvorvidt jeg skal stemme eller ikke. Men det er i hvert fall én ting som er sikkert, og det er at absolutt alle partier på Stortinget, inklusive partier jeg tidligere har stemt på, dem er nå 100% globaliststyrte partier. De sender representanter til Bilderbergers hemmelige rådslagning det er vel i Kanada, Bilderberger-gruppen. De har bindinger til World Economic Forum. De ønsker å bøye seg for EU-diktaturet. Så jeg vil jo si det i forhold til valget. Så skal ikke vi begynne å legge noen føringer hva noen skal stemme. Og det er så mye spill med, og skuespill, dette med valg, at man gir inntrykk at vi har demokrati, mens så er det veldig mye staged, og de har propagandaapparatet sitt med mainstream media, og Kjøpt og betalt. ja, og om småpartier får slippe til som ikke er på Stortinget, så er det veldig selektivt, og de skal på en måte diskrediteres. Noe som kanskje er viktig å huske når det er kommet masse bittesmå nye partier, og som jeg i hvert fall har hørt signaler om, det er at mye av det er startet for å hindre partier, etablerte små partier, som har vært nærme å komme på Stortinget, som ikke er globaliststyrte foreløpig da. Håper at de ikke blir korrumpert hvis de kommer inn på Stortinget.
Som eksempelvis konservativt, som var tidligere partiet De Kristne, og Norgesdemokratene, som de eneste småpartiene som har vært i nærheten av å komme inn på Stortinget. Skulle ønske kanskje de slo seg sammen og samarbeidet i håp om at den kunne få en stemme inn, men jeg har ikke noe sånn veldig tro på at vi skal forandre ting med politikk og stemmeseddel. Det går nok en vei, men jeg vil jo si... Da demme opp da. Ja. Da demme opp litt. Det å i hvert fall stemme parti som utenfor Stortinget, det viktig. Ellers så skal jo ikke vi jegerpinglene si hva dere skal stemme. Og siden valget hemmelig, så har vi valgt nå å stemme i skauen. Vi har funnet en stemmeurne her i skauen et sted. Jeg vet ikke om det så mange andre enn oss som stemmer her, men vi skal i hvert fall gi vår stemme her i skauen et sted. Så jeg vet ikke om du har tenkt noe, Terje, i forhold til valg og sånne ting, for det kommer jo opp nå snart. Nei, jeg har ikke... Du har ikke tenkt så mye? Nei. Tenker ikke? Nei da. Jo, du tenker jo mye på det. Ja da. Nei, men det i hvert fall viktig å ikke stemme på det som allerede sitter inne på Stortinget, som du var inne på. For det samme ulla alt sammen. Så jo nå både Støre og Stoltenberg, spiller et skuespill og gir inntrykk at og media skriver, de kjemper for at, jeg husker ikke hva det var nå, men det var et eller annet liksom, for at Norge skal slippe i forhold til EU da, noen sånne diktaturgreier, mens sannheten jo det at så lenge de har boykott mot et visst land, jeg skal ikke nevne det, hva det nå, så vi ikke drar det inn, så kunne Norge hatt all makt i forhold til EU. Vi leverer strømmen til store deler av EU, vi leverer olje og gass, og hvis vi hadde hatt folk på Stortinget som hadde satt foten ned, vi vil beholde strømmen til vårt eget folk. Jeg pratet med en som hadde sittet i styret i Hafslund og var med å utforme på 70-tallet den norske strømpolitikken, men var da mindretallet som ville at vi skulle ha enda mer kontroll til det norske folk. Da hadde vi, hva var det han sa da? Vi hadde maksimalt kommet opp i rundt 10 øre kilowattimen på det dyreste nå, hvis deres forslag hadde kommet igjennom. Og vi har mye mer strøm, vi produserer mye mer strøm enn vi trenger, men det klart at når de tillater Google å bygge svært anlegg i Vestfold som krever mer strøm enn Bergen by, ikke sant? Hele byen til sammen, inklusiv industri og befolkning, da sier det seg selv at de tjener globaliststyrte grupper, og det jo derfor de så hissige på alt som med krig og sånn nå. De bare følger det herrefolket deres sier. Så vi kunne ha satt foten ned, vi kunne ha sagt nei, da blir det ikke strøm, da blir det ikke gass til Europa, da får dere ikke varme, hvis ikke vi får frihet her. Og når en vet alt de prater om, etterisolering av hus, EU-direktiv for 1,5 million på et gjennomsnittlig 80-tallsbygd hus, som de kan finne på liksom å innføre diktaturdirektiver, så det jo helt klart det å få i hvert fall noen som kan være en alternativ røst inn på Stortinget. Jeg tror ikke det korrupte skjøgesystemet, som jeg vil kalle det, vil kunne, at det vil kunne skal berge oss. Derfor har jeg ikke hatt tro på å engasjere meg i politikk, selv om jeg har fått tilbud flere partier har jeg fått tilbud om å være aktiv innen politikken. Det en del år siden jeg fikk tilbud av KrF om det, men jeg er ikke sikkert de hadde gjort det i dag, og andre og FrP. Men nå ser vi at alle på Stortinget, det globaliststyrte partier, så stem utenfor Stortinget, vil jeg si. Det i hvert fall bare vårt lille virkelig anbefaling herifra. Stem i skogen. Stem i skogen. Stem utenfor samfunnet. Jo, men altså, det jo litt sånn sant da. Det nesten når vi bruker dette litt billedlig. Det viktigste, og det har vi sagt før, det å bygge samfunn utenfor samfunnet. For det ikke på Løvebakken og Stortinget, Eidsvoll plass, du først og fremst vil finne din frihet. For det et system som bygd opp for slaveri. Det utenfor samfunnet. Det i skauen, så dette blir litt sånn symbolhandling nå, når jeg og Terje skal... Oi. Vi må ikke glemme han her, han må jo få være med.
får vi. Ja. Du kan være med og se på oss da. Dette stemmebjørnen våres. Så det å bygge samfunn utenfor samfunnet, det det viktigste. Som vi har sagt før, bytteøkonomi, knytte nettverk, venner du kan stole på, og stemme utenfor samfunnet. Og ha et nettverk, det det viktigste. Så nå stemmer vi utenfor samfunnet, her i skauen, stemmeurene. Ikke fordi vi tror veldig på noe politisk parti, hverken innenfor eller utenfor Stortinget, men la det være anbefalingen i hvert fall, at dere stemmer i hvert fall på noe utenfor Stortinget, hvis dere velger å stemme. Men skal vi nevne, jeg vet ikke om det passer nå, men det der med å bygge utenfor samfunnet, at det kan være en muldvarp inni det. Ja, altså, Ikke står det 100% på alle. Nei, altså, det har jeg fått noen tips om også, av noen. Og jeg har sett også bevis på det, at mange av de nyeste småpartiene partier som kun lagd for å ta stemmer fra og på en måte hindre partier som jeg nevnte, som mer etablerte små partier, sånn som Konservativt og Norgesdemokratene, for å ta stemmer ifra dem. Så lager det masse småpartier som tar enkeltsaker for å da få folk bort fra dem som kan risikere å komme inn på Stortinget og være en motstemme da. Du enig, eller? Ja. Ja, han var enig. Han nikker her. Hjernevasker. Ja, det bra. Så det, nei, men skal du begynne da å stemme, Terje? Ja, stemme først, ja. Det hemmelig. Det hemmelig. Nei, du må vise, ja. Det hemmelig. Det hemmelig skal jeg høre. Ja, hemmelig, ja. Så får jeg stemme også da. Der, kan vi se her. Ikke sånn de gjør disse store politikerne. Der, vet du, stemmer vi. Ja, vi liksom, her jegerpinglene stemmer. Ja. Ok. Ikke bortkaste. Nei, godt valg, folkens. Yes. Stem i skogen, utenfor samfunnet. Ja, vi tuller ikke valg! Out in the woods where the moose still roam, two crazy Norwegians call the forest home. With rifles, firewood, and a podcast mic, they speak the truth around the flames at night. It's the Jägerping, we tear you all German, reveals we have crimes and what they try to hide. Prepping beans while the world goes blind. Agenda 2030, zombies ain't taking our kind. We're armed with facts, guns and freeze-dried meals, campfire secrets, survival skills, and God's grace. Tinfoil hats with a rustic flair, laughing at Klaus while from a folding chair. They hunt for elk and talk real slow about the plans the elites don't want you to know. It's the Jägerping, they tear you all German, reveals we have crimes and what they try to hide. Prepping beans while the world goes blind. Agenda 2030, zombies ain't taking our kind.